Tettstedspakker foreslår en plattform for samarbeid mellom kommune, fylke og stat om god stedsutvikling på mindre tettsteder. Da trenger man kunnskap om lokale forhold. For eksempel står mange parkeringsplasser tomme. Kunne dette arealet vært brukt til andre formål? Samarbeid er en nøkkel til god stedsutvikling. Spiller næringsliv og kommune på lag, og inkluderes ungdom? Når mange aktører blir hørt og trekker i samme retning, skapes gode tettsteder.